Anders har en sånn en barnslig holdning som jeg av og til kjenner meg igjen i selv, at han ser ingen begrensninger. Men når ting åpenbart ikke går, så ser han jo begrensninger. Men det som er herlig med sånne folk som en Anders, det det at han lett seg ikke stoppe av at noen sier at det umulig. Han gir jo denne klassiske eksempelet på at det umulig bare tar litt lengre tid. Samtidig så er han lydhør og er veldig spørrende og ønsker å lære ting. Og det er spesielt med en mann som kanskje nærmer seg halvgodt løp. Så det at han er sulten, lærer veldig og sanker informasjon og da tar egne beslutninger på bakgrunn av det, det er en av Anders sine åpenbare styrker. Jeg var på Mallorca på, jeg var to turer på Mallorca den sen vinteren. Første samlingen med Trønderekspressen gikk supergodt, og beina de var gull. Og så skulle jeg på et hel samling, og var på tur imot Saco Lobra, kjent stigning der, legendarisk stigning. Og her skulle jeg passere en bil som var halvveis parkert, og han bare kryssa veien, og da, lang historie kort, så var det ambulanse og sykehusopphold og sånt. Fikk jo da tilbud om å skulle liksom operere det her. Jeg klarte jo å bevege armen greit, og sånn, skulle operere, så har jeg vært ute i 6 måneder, og det var ikke tema, for da har Trondheim Oslo røket for meg. Bare kvalifisere seg for å få være med på det laget, det skal mye til. Til at det startet, de syklet veldig bra. Trondheim Oslo er jo kanskje det. Ja, hvis vi går tilbake til 2012, så her kommer vi syklende opp gjennom fjellet, og her kommer Rye syklende forbi oss. Og det var jo de store stjernene. Fy faen, hva fort de syklet. Og da når at jeg i 2018 fikk lov å være med på Trønderekspressen, som da i 2017 hadde vunnet Trondheim-Oslo, og da greide jeg å få kvalifisert meg for å være med på det laget, og vi knuser Rye, det laget. Det er jo, som amatør, så tror jeg vil sette en seier i Trondheim-Oslo som over det å vinne et Norgesmesterskap. Jeg har aldri startet et sykkelritt som har gått så jævlig fort som Trondheim-Oslo i 2018. Altså, her skulle vi sykle 54 mil. Og jeg tenkte, det her går ikke. Jeg kommer meg ikke i mål. Jeg måtte flytte tankesettet fra Oslo og til å få det så nært som mulig. Så jeg tenkte, kommer jeg meg til første langingen på Hjerkinn, så er det en seier i seg selv, og så får vi bare ta det derifra. Altså, det gikk så jævlig fort ut av Trondheim. Men vi var nødt til å sette tempoet, og vi startet jo 30 stykker, og vi var 11 stykker som kom i mål. Og det er vel ingen andre fra Nord-Norge som har vunnet Trondheim-Oslo 2 ganger. Kanskje det tøffeste sykkelrittet som er i Norge, og det er jo den store styrkeprøven der han kom med i hard konkurranse i Trønderekspressen og syklet utrolig fort. Ja, det var jo et langt og hardt ritt. Altså, det her var ganske tidlig i sykkelkarrieren min, så det var jo tøft nok å være med over de fjellene som man var med. Saltstrømbrua, så opp Sunnanbrua, så tenker jeg at her skal jeg bare prøve å stikke ifra. For de som sykler Sunnanbrua, så er den ganske tøff. Så jeg knekker jo øverst i brua, så er det jo en trent kveld. Feltet kommer
i stor fart forbi meg. Jeg klarer, jeg tror hele feltet er forbi meg, og jeg får noen meter til det, men jeg klarer å bite tennene sammen. Over bakketoppen, ned imot Kopen i Sandstrømmen, så begynner jeg å få opp farten på sykkelen og greier å komme inn i feltet nederst i kneika på Sandstrømbrua. Og ifra toppen av brua og ned til at spurten begynner å gå, så bare sier til meg selv, rolig, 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 ikke start for tidlig. Jeg vet ikke hvor det var, det var en liten margin der, men jeg kom i hvert fall først i mål da, så det er jo, man trenger ikke å være så langt foran, men jeg kom jo først i mål da. Det er å bli stå øverst på par. Det er det han ønsker, han stiller et start. Og det er han ofte, og vi snakker om, det er jo de gangene det har gått bra. Altså, ikke så mange ganger det, da han har kommet litt lenger ned, for det har jo faktisk skjedd at han ikke har vunnet. Så er han jo litt sånn i forhold til, får han trent nok? Fordi at stiller han til konkurranse, så er det i hans hode, som jeg forstår det. Da vil han ha en sjanse til å vinne. Hver. Så i 2019, drev jeg fortsatt og trente meg opp til å skulle være med på Trondheim-Oslo i 2019. Da var det jo ny distanse på Minnesolrittet ifra Glomfjord. Da kjente jeg egentlig all den treningen jeg har gjort, og de timene og utholdenheten. For jeg er ikke sikker med at jeg har 20-30 meter på nummer to i spurten. Og så har han jo også Tore å prøve seg i Norgesmesterskap, og da funnet ut at nivået er ganske mye høyere når vi snakker om elite. Men det har ikke stoppet Anders fra å prøve å trene og bli enda bedre. Og det er en herlig egenskap han har. Nå har han teten i Prinsens gate i Bodø, men det er et langt og det er et seit oppløst. Og han klarer det blir for langt bak. Edvald Boasson Hagen tar sin tredje NM-titel på fellesstart. Andre på rad. Sjakktrekk. Og det er Kristoff som tar... Ja, i 2016 så var det jo, da var det jo Norgesmesterskap her i Bodø med de store guttene, Alexander Kristoff og Edvard Boasson Hagen. Imponerende hvor sterke de guttene der. Jeg hadde jo litt for lite erfaring når jeg gikk inn i det. Altså, jeg gjorde jo som et vanlig sykkelritt her hjemme lokalt. Jeg kom jo bare inn, jeg holdt på å si, og stilte meg i startfeltet rett før starten gikk, og ikke sant, da står som start nummer 200 omtrent, og det er jo en kilometer med syklister foran deg, så da er det jo litt sjakkmatt med en gang, så man fikk jo en tøff seilas til å begynne med det. Det var utrolig artig å sykle der. Det var jo jeg er jo født og oppvokst her i byen, og kjenner jo vanvittig mye folk, og det å ha venner og bekjente som sto langs løypa og heia på meg, det var helt fantastisk. Jeg syklet jo omtrent forbi trappa hjemme oppe i Maskinisten. Det var helt fantastisk, det folkehavet, og kunne få sykkel i landet så mye folk på stengte veier. Det var en stor opplevelse. For meg som syklist, så var det viktigste for meg, det var å ha trygghet for at
utstyret mitt skal virke til hver tid. Og da med å ha Sport 1 som sponsor, så har de har jo vært helt fantastiske i forhold til det at jeg skulle ha sykkel klar til jeg skulle sykle dit. Og likens til at hvis det var noe trøbbel, så hadde jeg sykkel til treninga mi. Så uten dem så vil jo garantert ikke jobben ha vært like enkel. At han trener i skjul. Ja, at det ikke er alt som blir lagt på Strava. Nei, det har jeg også tenkt på. At, jeg tror kanskje han tar roligjaktene i lag med oss. Andre, holdt jeg på å si. Og så har han noen økter som ingen vet om. Anders trener antageligvis veldig mye i smug. Anders har den egenskapen at noen ganger er det viktig å vise seg fram. Og at han trener, og at han sykler fort, og andre ganger så er det faktisk viktig å ikke engang legge ut treningsøktene på Strava, fordi at han skal komme lurende bakfra og bare mose deg i neste spurt. Så Anders, han er en luring i ordets beste forstand. Ja, det har jeg gjort til og med sist vinter også.